Nina, hvem er det som kan slå deg i dag? Nei, jeg har jo vært så stor i kjeften nå at jeg må jo bare stå for det. Jeg tror vi skal ha en fin vinnersjanse. Nina Stene er blitt vant til å vinne på Leangen. Men ambisjonene til den fremadstormende 24-åringen strekker seg lenger enn som så. Jeg orker ikke å bruke tiden min på noe som jeg skal bare ha som en hobby. Jeg vil gjerne bli best. Hårete målet mitt er kanskje å bli verdens beste ikke-franske mountainbiker. Det tror jeg kan være mitt store mål. Og for å lykkes som mountainbiker kreves det mye trening. Jeg trener jo veldig mye ben, rumpe og rygg. Så armer i tillegg, da, men det blir mest fokuset på underkroppen. Og som man kan se på Nina, så er jeg veldig godt trent. Hun jobber virkelig hardt for det. Hva sa du om ræva til Nina? Ræva til Nina Stene, det var jo egentlig det jeg hevet meg etter når jeg begynte å trene selv. Jeg er selvfølgelig veldig forfengelig. Jeg trener jo for å se bra ut. Og det der er jo en balansegang innimellom. For når jeg føler at jeg ser best ut, så har jeg mye muskler. Og da må du nesten passe deg sånn at du ikke nærmer deg når du blir, så du blir for tung. Britt Robertsen sa at rumpa di var hennes forbilde. Jeg har hørt snakk om det der. Ja, nei, det er jo veldig morsomt å høre det da. Men lidenskapen for travsporten er ikke spesielt lukrativ for trønderjenta. Nå har jeg monterlisens, det er amatør. Og det vil si at jeg ikke har lov til å få betaling for å ri. Så jeg kan jo risikere i verste fall å få bøter i løpet av et oppsitt som gjør at jeg går flere tusen i minus. I aller verste fall. Det er litt synd. Hvor mye får du for å vinne? Jeg får ingenting for å vinne. Hva synes du om det? Jeg synes det er trist. Jeg synes det er litt trist at det ikke er noen som har skjønt at det finnes folk som har veldig lyst til å satse 100% på sporten, men ikke nødvendigvis som trener. Jeg ønsker å være monterrytter, og hvis noen har gitt meg sjansen til å kunne satse på det, så har jeg tatt den sjansen. For følelsen av å sitte på hesteryggen slår nesten alt annet i verden. Fart, adrenalin, det er helt nydelig. Det beste i verden. Hva har jeg sagt? Det beste du kan gjøre med klærne på.